Hei! Nå ser jeg kjemperar ut. Du ser det, Mikk? Få løpe av meg. Veldig fint. Jeg har blitt solbrent, og jeg har fått munnsår, så jeg kjøpte noe. Den er faktisk fra Carmex. Det er sånn cold sore treatment. Så jeg håper det funker, for jeg ser kjempeteit ut. Klokka er faktisk 2:30, og jeg har ikke vlogget hittil på grunn av... Det har ikke skjedd noen ting. Jeg har droppet skolen i dag, på grunn av jeg følte meg litt dårlig. På grunn av dette, det gjør dritvondt. Svimmel vondt i hodet. Tenkte jeg fortsatt å legge meg ned og sole meg, på grunn av... Jeg synes det er bedre å ligge der nede, enn å ligge her oppe og kjede seg. Og der er det varmt, og deilig, og sol, og... Eller ikke så mye sol, men... Jeg håper leppa mi blir bedre, fordi hele her har fått blemmer og sånt, og det er ikke pent. Jeg har leppa hoven opp her. Men, jeg tenkte egentlig bare å fortelle dere det. Jeg vet ikke hvor mye jeg får vlogga i dag. Kanskje jeg legger den sammen med i morgendagens, men jeg vet ikke enda. Jeg skal i hvert fall ned på stranda. Jeg er på bassenget og slapper av der, hører på musikk og på en måte bare ba. Da snakkes vi egentlig senere, tenker jeg. Kvart på 6 cirka, og jeg har vært og sola meg, som dere så, og så har Kristine vært på skolen. Nå skal vi spise en på Chipotle eller In-N-Out. Har In-N-Out internett? Nei, det blir Chipotle da. Er hoven som et helsike, og ser jævlig ut, for jeg har masse krem på. Ja. Sånn er det, men nå skal vi egentlig gå, så follow! Jeg er jo ikke med, fordi Anne er så strakosom, så er jeg sånn... Åh, ja, vi er her! Herregud, retningssansen suger på den damen der. Perfect shopping day, because it's oversida. Yes! Da var du jævlig babe, det er det verste, du. Så nå er vi på Fashion Valley. Vi tok sånn... Fy fader, den leppa mi, altså. Ja, vi tok hvertfall sånn der... Trolley! Trolley! Altså, trikk. Nei, det er jo T-bane mer, da. T-bane går under bakken. Ja, men nei, det er underground. Men det der ligner ikke på en trikk. Unnskyld, nå er jeg sånn der... Nå er jeg sånn som skal bryte. Vi skal egentlig bare shoppe, for det her er Urban Outfitters, Topshop, alt mulig rart. Tenkte egentlig bare utforske. Det er litt vanskelig, for vi har litt sånn uønsket bakgrunnsmusikk her. Neida, så nå skal vi inn, og så skal vi shoppe, og så bare... Kjører vi på det! Det er det verste jeg har sett. Jeg skal ikke ta med de andre klippene med feilene, for å si sånn. Bare vent! The scenery is beautiful. Nå er vi på vei tilbake. Ja, vi er på vei tilbake. Vi er ferdige med å shoppe. Vi fikk vært der en time eller to. Time kanskje. Og så har jeg shoppet en del, og grunnen til at jeg ikke viser det i vloggene er fordi det kommer en hel haul fra alt jeg har kjøpt. For jeg fikk noen kommentarer som, du må jo vise hva du kjøper da. Det er jævlig irriterende at du ikke viser hva du kjøper. Ja, viser hva du kjøper. Jeg bare... Ja, men det er sånn jeg hører det huden jeg leser, ikke sånn. Sånn er det klagekommentar. Jeg har vært på vei tilbake til campus, og da skal jeg redigere vlogs, og så skal vi på skolen i morgen, og vi skal også ha eksamen, så det blir jo kjempekjedelig, men... Nei, det går bra. Det er bare en liten prøve. Ja, det er en liten prøve. Hvor mange prøver vi hadde gjennom livet? Det går så fint. Ja. Kan vi springe? Spring? Kan vi ikke springe litt her? Det kommer! Men er det riktig da? Ja, det er riktig! Ja! Hold den igjen for meg, da! Se så mulig ut! Jeg tror vi rekker det! Ja, jeg gjør jo det! Hold døra for meg! Skal du stresse mye ut av meg? Gud!
etterpå så jeg så skitt igjen på grunn av den salva mi. Men den salva her, den er helt syk fordi jeg får liksom leppa mi blir lamma når jeg bruker den her. Men ja, nå i dag tenkte jeg å ikke redigere på grunn av jeg er sliten. Så jeg skal bare se på serie, og så redigerer jeg morgen og legger ut. Liksom det her er den, jeg i hvert fall den videoen. Det blir en dags opphold mellom videoen fra, som jeg la ut i dag og fra i morgen på grunn av. Jeg er så sliten. Men jeg får kjøpe meg en ny bikini som jeg kommer til å vise dere i morgendagens vlogg. For da skal vi på stranda, mest sannsynlig etter eksamen. Så nå skal jeg som sagt bare legge meg og slappe av. Så jeg håper dere likte dagens vlogg. No. Ok, bye. Hello, welcome to a new day and welcome to Lily. Det begynner å gå bedre nå. Nå så er vi akkurat ferdig på skolen. Klokka er nærmere snart 11:30. Og vi skal spise frokost på IHOP. Fordi vi ikke spiser frokost da. Fordi jeg ville sove bitt litt lenger. Så har vi eksamen 12:30. Skulle jeg klemme. Og så har vi eksamen 12:30. Så måtte du gjøre noe annet. Jeg var sånn, det var sånn team, så jeg... Ja, og så har vi eksamen 12:30 cirka, og etter det så har vi tenkt oss på stranda hvis det lysner opp litt. Men hvor i... Så, dette er første gangen vi skal på IHOP, og vi har snakket om det siden dagen vi kom. Så har jeg bare ventet på at Kristine skal bli ferdig å dolle seg, og så skal vi gå. Kill him. Nå går vi på vei til IHOP. Gira, men jeg vet ikke helt hva... Du er litt sånn gira. Ja, men jeg er ikke så fan av sånn der søt frokost. Det er like bedre sånn kjøtta. Hvis det er bare pannekaker og masse sirup og sånn, så blir jeg sånn... Jeg har bestilt banana crepes, jeg vet ikke hvordan man utgår det der. Typ pannekaka. Det er litt av en sukkerbombe, spør du meg. Det er mye eller pappa, men ja, vi får noe teste da. Jeg har bestilt double BLT. Men den er så kjempegod. Nå har vi spist, det var veldig godt. Så nå så skal vi egentlig bare gjøre oss klare til denne eksamensgreia vår. Jeg var veldig greit på å gjøre det, så vi kan dro på stranda egentlig. Jeg tror det er på vei til å lysne opp litt. Helvete da! Faen, du ser på deg! Har vi hatt eksamen? Jeg vet ikke hva jeg fikk på eksamen, egentlig. Vi får resultat på fredag, men hittil så har vi A og A-. Men vi begge har A og A-. Hva er det? Vi begge har A. Bare fordi du er så perfektionist. Vi begge har A og A minus i forskjellige ting. Jeg har fått på meg den fine leppestiften min igjen, og jeg er egentlig klar til å dra. Jeg må aldri hate meg, fordi jeg er alltid så sen. Jeg kan spørre Sanna fra GoPro Name. Kristine Bremnes takeover. Fin dag i dag. Det er bussen, vet du. Ja, ja. Vi mistet den siste gang vi var på stranda. Det var rart da vi kom hit. Akkurat her blir man nå. Ja. Nå skal jeg Starbucks. Det var litt ubehagelig å ha sånn takeover, for jeg vet ikke helt hva jeg skal si. I dag skal vi spise på In-N-Out. I dag har vi eksamen. Det var jo festlig. Det var en ganske grei oppgave. Oi. Nei, det synes det gikk bra. Eksamen og eksamen. Det heter graduation test. Nå skal vi på Starbucks. Det gikk ganske. Vi skal ha en... chocolate cream chip. Outfit. Og så hadde faen ikke fattet, bare... Ja, men alle! Har du med nøkker nå? Kødda, jeg tror jeg har det. Det er at du er så ruttet av det jævlig. Nå skal vi spise på In-N-Out. Det er på min så også helt jævlig ut, men litt bedre. Nei, nå kom du på det. Så vi skal spise på innen nå, fordi Kristine vil spise deg en gang februar, og det er greit for meg. Så nå går vi hjem fra In-N-Out, og det var skitnice som vanlig. Nå har jeg bare tenkt å ta på en ting som jeg får veldig mange spørsmål om. Ja, jeg tenkte å snakke om dette med Snapchat-en min, fordi det er veldig mange som har reagert, hvertfall rett etter at jeg stengte den, som har
i fjor. Og grunnen for det var egentlig bare at det ble alt for mye å svare på. Når jeg ikke svarte så ble folk sure. Og det ble så lite organisert. Det var ikke det at jeg ikke ville snakke med dere liksom. Det ble liksom bare sånn på snappen min klikket så mye. Og jeg fikk noen stygge meldinger der. Og veldig mange som kommenterte på alt jeg sa hele tiden. Og som skulle hele tiden rette på meg. Og som skulle hele tiden liksom være på en måte læreren min, og det ble så sykt slitsomt at jeg ble så sur av bare å sitte på Snap. Da ble det til at jeg svarte andre som bare spurte liksom sånn, ja, når kommer neste video? Som er et vanlig spørsmål. Da ble jeg bare sånn, åh, fy faen, de maser. Da ble jeg bare sur, ikke sant? Så det ble liksom bare sånn irriterende å ha Snap. Og etter at jeg stengte den, det har vært så sykt deilig, fordi jeg har ikke brydd meg om en eneste stygg kommentar etter det. På en måte, for da får jeg det ikke personlig rett til meg. Ja, det er folk som sier sånn, ja, Amalie har aldri snapt sin åpen. Hun er skikkelig sånn her, jeg vet jeg er YouTuber, liksom. Så veldig mange har liksom sagt sånn at det er en dårlig ting da, at jeg ikke har snappen min åpen. På grunn av at det er sånn her jævlig sånn, skal vi si, overlegent å ikke ha snappen åpen. Men det er ikke grunnen, for det er rett for meg å ikke ha den åpen. Og det ble mye bedre tid til å redigere når jeg ikke måtte sitte og åpne snaps hele tiden også. Så da vet dere det. Jeg har egentlig aldri svart på det sånn ordentlig. Jeg måtte egentlig tenke litt på det, egentlig, tenkte. Så der har dere det. Bedre for helsa. Ja. Ja, men nå er vi i hvert fall på vei tilbake til campus, og vi skal redigere. Amerikanere tror at jenter liker høy lyd som skjærer i øra som vi holder på å tisse på oss fordi vi skvetter. Vi kan kanskje se litt på fordi vi har begynt å se på en serie her i USA som heter Tag. Man bare kan se i USA. Ja, dessverre. Den er helt sweet nice, og den må jeg se før jeg drar hjem. Den er helt sjukt bra, de er youtuberne vi liker og Men altså, hvis vi ser den i Norge da, er så sesong 1 i Norge. Ja, i Norge så hadde jeg dere hula, sånn at du kunne hack, sånn at du liksom skriver inn at du på en måte er i et annet land. Men nå er sesong 2 kommet ut, og jeg prøvde i Norge, og det funket ikke, så... Men Hula er jo det ting du kan gjøre da, hvis du virkelig vil se det, men det er så bra. Sånn, J.C. Kalen er med, Lea Marie Johnson, Daria Slusk. Det er egentlig bare det som skjer, nå har jeg snakket veldig lenge over. Men nå snakkes vi nå, jeg er tilbake på campus. Bye, guys! Nei, ok.